velkommen til nok en strålende dag her på Canal Street. Akkurat nå befinner vi oss på Arendal kirkegård, hvor det i dag skal spilles jazzkonsert. Men aller først skal vi tilbake til gårsdagen og Bill Evans, da han entret hovedscenen i byen. Og hovedpersonen selv, han synes at fisking og jazz, det er den perfekte kombinasjonen. Bill Evans kom til Arendal i går uten en fastlagt spilleliste, men fanget allikevel publikum. Ferskt i minnet hadde han gode fisketurer i Norge, og det inspirerte musikken. There's a lot of similarities between, I must say, playing songs in more major keys and catching salmon in fresh water. It's all about the same. And not many people understand the similarities between being outside and fishing and music. It's all... Fishing is like jazz. It's like jazz. Og når Evans først begynt, ja, så kommer de filosofiske betraktningene om musikk som perler på en snor. It's very Singhalis, which has to do with different chordal structures incorporated on sort of a monoglomatic background. Did Miles Davis have a theory about that as well? He's the first one that mentioned to me that he said it's not just the music, it's the elements of a Sangalis environment. Publikum på sin side fikk imidlertid ikke med seg disse filosofiske betraktningene. De bare koste seg med musikken. Det er veldig bra. Jeg har den første CD-en, Soulgrass. Dette er vanvittig gode musikere som klarer å musisere. Det var veldig bra. If you look at a saxophone and you don't hear any sound, or look at a violin without it making any noise, most people don't hear sounds. We hear sounds. We hear sounds all the time because we imagine in our mind, we vision what we want to have coming out of that instrument before we play it. And it becomes a cacophonous sort of a melange of music that for us is illuminating. Jazzparaden er på vei oppover, skal vi atter en gang tilbake til gårsdagen og til Barbu kirke. For Bugge Wesseltoft er tilbake i Arendal og tilbake på Canal Street. Og foruten det å være med på jam session på tirsdagskvelden, spilte han konsert i går kveld. Vi fikk ikke lov til å filme konserten, men vi tok en lang prat med artisten før konsertstart. Publikum møtte opp i Barbu kirke i går kveld, da Bugge Wesseltoft også i år entret scenen under Canal Street, denne gangen i ekte kirkestil. Vi fikk ikke lov til å filme konserten, men en av dem som fikk med seg artistens opptreden var selveste kronprinsesse Mette Marit. TVA fikk et møte med Wesseltoft noen timer før han skulle på scenen, og han kunne fortelle hva publikum kunne forvente seg av kveldens konsert. De kan forvente seg veldig rolig pianomusikk. Jeg lagde jo en sånn solo-pianoplate i fjor, som jeg har turnert mye med. Fått egentlig ganske bra respons. Men nå, jeg håper med det, synes nå har jeg liksom laget litt nytt faktisk i kveld. Og i og med at vi er en kirke, så blir det, jeg synes kirkerom er nydelig å spille i. Wesseltoft selv er svært begeistret for Canal Street og har deltatt her flere år. Han mener det er en viktig kulturscene for Arendal by. Jeg tror det er viktig for byen. Jeg tror Arendal har et veldig bra lokalt musikkmiljø. Og jeg tror nettopp den festivalen er med og hjelpe fram det musikklivet til å liksom eksistere resten av året. Jeg tror det er kjempeviktig for byen. Så jeg måtte flytte til Oslo, det er ikke så lett å liksom drive med musikk i en mindre by. Men her går det, og det tror jeg er mye på grunn av festivalen. Artisten har fått med seg litt av festivalen hittil, og han synes det var på tide at sommeren kom til Sørlandet nå, slik at han kan nyte sine siste dager her nede i år. Nå var jeg i går ute i Eidehavn og så på bestillingsverket Nils Petter, som jeg synes var kjempeflott, og Bertine og alt mulig.
Og så var jeg med på Jammen i går kveld, på Grand Scene, som var gøy. Sørlandssommeren har vært dårligere enn Canal Street so far. Forrige uke var jeg ikke spesielt bra, synes jeg. Men nå er det herlig. Jeg vet ikke om det er Canal Street som har gjort at været som er gode vær som har kommet på, men alt er fint nå i hvert fall. Mori Kanté skapte masse liv og røre på hovedscenen i går kveld, og publikum så ut til å storkose seg. Og blant dem var det også flere afrikanske lyttere som fikk med seg den livlige konserten. Kante Ones Electric Band fikk kjapt opp stemninga på Sameides plass i går kveld med svingende afrikanske rytmer. Men det var noen som gleda seg mer enn andre til å høre den afrikanske musikklegenden. Jeg kler på meg slik fordi jeg vet det er en afrikansk som skal synge. Og vi kommer fra samme land. Derfor jeg kler på meg i afrikansk drekk, sånn at han kan se at vi er her. Og vi støtter han. Kante satte Afrika på det musikalske verdenskartet i 1988 med låta Yeke Yeke. Den var Afrikas første singel som solgte over 1 million eksemplarer. I går beviste han at han fremdeles kan få publikum med på notene. Spesielle scenene på Canal Street må være nettopp her på Arendal kirkegård, og de satser like hardt på suksess her som i fjor. Vi har snakket med Mats Aronsen om denne spesielle konserten, som han har virkelige følelser for. Og i år kan man få med seg jazzrekviem med blant annet Kristin Asbjørnsen og Tord Gustavsen. Det er jo en veldig spesiell konsert dette, og en spesiell stund. Flott parade inn her har vi nettopp hatt, og Tord Gustavsen og et ganske utrolig konsertensemble. Kristin Asbjørnsen og hele bandet er klar med bestillingsverket til Vossajazz som de framførte i april, og det fikk jo veldig, veldig store kritikker. Og det er litt grann forandret hit for å passe her, men jeg tror det blir en stor stund. Så Det er grunn til å glede seg. Hva var inspirasjonen til å ta det på kirkegården? Ja, det var faktisk at jeg var i en begravelse til en av våre nærmeste i Canal Street som hadde en av sine pårørende som døde. Så vi var her et år før, og så gikk vi og rundt og så fint det var og fikk ideer. Så det var foranledningen.